Våren er nesten over, og varmen har endelig satt seg inn. Dette er gledelig for folk, men for bileiere kan dette være starten på et mareritt. Korrosjon, også kjent som rustdannelse, gjør sin inntreden i det varmen kommer for fullt. Rustskader kommer fort, og på enkelte biler så får du jo overflate rust på skivene etter timer. Det kan være midt på sommeren. Bare der er fuktighet i luften, så er det nok til at du får overflate rust på. Typiske plasser det ruster, det er jo gjerne over bærebroa foran. Og det samme bak. Der går det mye på hjulopphenger, og det kan ruste opp i vognbunnen. Dagens reguleringer tvinger bilfabrikantene til å bruke gjenvunnet stål i bilkonstruksjonen. Dette stålet er mer miljøvennlig, men ruster raskere. Dinitrol i Kristiansand får inn nyere og nyere biler. Og vi har jo i dag nye biler, biler som er halvandet år gamle, der det begynner å bli alvorlig rustskade. Og vi har mange bilfabrikanter nå som har hatt masse rustarbeid og garantiarbeid på biler som er inne i 4-6 års alder med store karosseriskader. For mye rust kan være farlig, spesielt på bremser. Statistikk fra EU-kontroller viser at rust på bremser er den mest utbredte feilen. Vi har jo nok så mange EU-kontroller i løpet av et år, og mange kunder de sier jo at de må skifte bremseskjever foran eller bak hver gang de gjør EU-kontroll. Ifølge Vegdirektoratet ble det i løpet av vinteren 2014-2015 benyttet rundt 240 000 tonn veisalt på norske riks- og fylkesveier. Salt fra veien som fester seg er en av hovedårsakene til rustdannelser. Det er at når saltet ligger der, så ruster det fortere hvis ikke du har noe beskyttelse. For det er med på å tære på både lakk og på felger og bremsekaliper og det som er på bilen. Ekspertene mener at deler av løsningen ligger hos bileieren selv. Hvis du driver og vasker mye, eller bare spyler en bil, og du bruker bare høytrykk på den, så får du den jo aldri ren. For da legger seg et sotlag på lakken, og hvis du ikke tar på den, enten du må vaske med svamp, eller så må du vaske den i en vaskemaskin. Selv om ikke det er så populært for alle, men du får ikke en ren bil uten å ta på den. Løsningen er selvfølgelig rustbeskytte bilen for at den skal gå i Norge, vaske bilen, polere bilen og gjøre ikke de tingene selv som en bruker firma som utfører en sånn jobb.